slutt å løpe på skjørtet mitt. Det var et jublende kjærestepar som møtte seoghør.no i Ekebergparken i Oslo. Martine Sjøhaug og svenske Pierre Louis Olsson er nemlig vinnere av årets Paradise Hotel. Tiden er ute. Gratulerer. Skitsvårt å beskrive, men det liksom, når du tenker på det, får gåshud over kroppen. Det jo, ja, jeg vet ikke hva jeg skal si egentlig. Jeg hadde ett mål når jeg kom på Paradise Hotel, det var å vinne hele tiden. Men jeg setter meg med sånne mål som jeg skal klare, så klarer jeg det faktisk som regel. Men det her var helt sjukt. Det er helt uvirkelig. Men hvorfor tror dere at akkurat dere vann? Vi hadde hverandre. Nå ler ikke du, for litt. Ja, vi hadde hverandre. Altså, vi hadde ikke vunnet uten hverandre. Hadde... Nei, nei, så klart ikke. Man kan ikke vinne det på egen hand. Kan. Men du mener at du hadde mest å si? Nei, det, absolutt ikke. Det mener jeg ikke. Jeg hadde ikke vunnet uten hverandre. Jag bara gillar att säga det så att de ska bli förbannade. Nej, jag vet faktiskt inte varför vi vann. För att de inte skickade ut oss tidigare. Spilte spillet och vi hade varandra. Kanske inte så många som hade lyst att splitta oss, jag vet inte. Och vi spilte kanske inte så åpenlyst heller. För det är många som blir ganska tjock över hur jag har uppfört mig. Sån egentligen. Så var vi ju likt alla då. Som regel. Men for Pierre var ikke valget enkelt. Til seoghør.no innrømmer han at det var like før han slapp kula og tok hele premien selv. Nei, jeg vet at når jeg vel står der og kommer til krita, jeg kjenner meg selv at jeg, såpass, altså, jeg har et veldig stort samvete. Hvor mye jeg egentlig kanskje innerst inne ville faktisk slippe den, for det er enda som hun sier mye penger. Men så, når det vel kom til krita, jeg har ikke samvete til å gjøre så. Og det tycker jeg det hadde vært helt grymt, altså, å gjøre mot noen. Faktisk. Sitter ikke der og leder, annars hadde du slept den. Jeg ler jo ikke, synes det er fint det du sier. Det betyr selvfølgelig veldig mye, men jeg var litt usikker et lite sekund. Litt. Veldig. For det er mye penger, og jeg tenkte liksom, jeg er inne på Paradise Hotel, man er en liten boble, altså. Han kunne jo ha spilt. Han kunne det, og... Tanken slo meg, men så tenkte jeg, vet du hva, hvis han virkelig har vært så jævlig falsk, så skal jeg få ta de 300 000 selv, altså. Jeg hadde ikke behøvd å være så jævla falsk. Jeg hadde kunnet tykke om det like mye i alle fall, men enda kjente at, ok, 150 er verdt mer. Dag vant kjærligheten over spillet, og Pierre og Martine valgte å stole på hverandre. Nå kan de reise hjem, 150 000 kroner rikere, og vinnere av Paradise Hotel 2000. Og hva er drømmen nå, da? Drømmen å bruke pengene på... Så spare litt. Jeg har lyst til å bruke det på leilighet. Lett i alle fall ta med brorsan opp på en semester. Antingen Thailand, eller så tror jeg Amsterdam, faktisk. Dit vil jeg åke. Men han fortjener faktisk... Han fortjener en resa fra dette. Ja, om ikke det vore for min bror, så hadde ikke jeg kommet med på Paradise Hotel. For at han tog med meg på reunionfesten tillsammans med Ariel. Och det är där jag träffade och tog de mitt nummer där och frågade om jag hade kunnat tänka mig att vara med. Men hur reagerade han då när han sa att du vant hela grejen? Jag tror han sa att han sprang runt och dansade i köket i flera timmar. Han sprang runt och bara hoppade, riktigt lyckorus hela dagen, sa han. Han är stolt, ja. Men du ville ta med dig Martine på en liten tur, va? Ja, hon tar vi efteråt. Det går fint, ja.